ser du den. Og så ser du den her. Denne har jo daua. Denne der er jo at dette der går bra, det kan den jo lure på, men når det kommer regn, så kanskje. Men det er det jeg prater om å tromle, så her. Se på dette her. Det er sårbart, vet du. Disse der hadde du berget hvis du hadde tromlet, tror jeg. Se på henne. Det var grønn, men du vet, det er... Hæ? Henger en liten rot, altså. Og dette? Det er disse der hadde du berget. Alle sammen, hvis du hadde vært så rå at du hadde brukt en kløkt som rotet litt mer enn en vanlig trommel. Det er massevis tarum. Det er massevis tarum. Alle ser daue blad her, det er jo sånne. Mange tarum har klart seg. Se her. Hadde du harva eller gjort noe slik, så hadde dette der borte. Men vi tør ikke, vet du. Men det er... Du klarer faen ikke å ta knekken på høstveit om våren, altså, uansett hva du gjør. Det er det han skulle gjort. Da hadde han ikke fått de tørkesprekka, eller hadde du ikke fått sånn uttørkene over i rota. Du klarte at jeg har ikke rotsystem langt i Kina, dem nå. Se på dette. Det er det han skulle gjort. Du driver med livreddende hjelp du, for høstveiten, eller? Ja, det er jo det. Må jo prøve å få liv inn. Det er dårlig med planter. Og da må man få den til å buske seg, og da skal den ha mye nitrogen i starten, har jeg hørt. Sådde sent og sådde på rått land. Det var rått land, det var det som gjorde det. Og da fikk jeg dårlig spiring. Og så har det vært litt her da, sådde grunt. Litt her da, og så er det en del av frøa som har gått opp. Del av såkene som har gått opp og ligger oppe på bakken. Men du vil ikke... Du vil gi den en sjanse? Ja, ja. Det skal... Jeg er overbevist om da, at høstveiten selv med den tilstanden her i bær eller i vårveitavling. Det er ikke tvil om. Og når du tar med kostnaden med å kjøre opp på tau, så da... Da er det enkelt reknestykke. Du har allerede behandlet en del andre felt. Forklar hva du har gjort. Jeg har kjørt på 7,5 kilo nitrogen med 27004. Og så har jeg kjørt på 4 tonn biorest. Og så har jeg vannet over regnet og to ganger med vanningsvogn. Ja. Også på 15 millimeter og... Der jeg har kjørt en gang, og to ganger 10 millimeter der jeg har kjørt to ganger med vattingsvogner. Ser du resultater? Det er vårt grønt, da. Så det, og det er klart det er mange spire som har vært berget til det. Pluss at det busker seg. Den ser at det busker seg nå. Og når vi har levende planter midt i april, og vi kan få en kald mai, jeg håper jo på en kald mai nå, da, så vil dette der bli en helt grei åker. Ja, for hvor mange planter kan du klare deg med? Ned til 150 på et godt år. Men optimalt kanskje 400. Men det er knapt nok jeg har, det er noen stand i år. Snitten ligger på 150-250 planter på kvadraten. Men det er nok hvis du har skikkelig busking. Ja. Så det er det som gjelder nå. NLR hadde noen forsøk som var interessante. Ja. NLR hadde høstveit i fjor med 150 planter på kvadraten som ga over 700 kilo, og de hadde i snitt og steder av over 1000 kilo på det planteantallet. Så da er det håp. Det er dokumentert vitenskap, så det må vi bare stole på. I tillegg til næring og vann, da, så har du vurdert andre tiltak her også. Ja, jeg angrer på at jeg ikke tromla. Skulle tromla med en gang det var tørt nok til å kjøre, og fått lagt de spirene som lå på bakken i jordkontakt. Og så har jeg fått bråteskorpa, sånn at jeg ikke fått
fått i sprekken som er nå. Måtte at den er crosskillen etter. Ja, nå ligner han den. Kanskje det er dugt med en vanlig trommel nå. Ringtrommel kan hende, det var godt nok. Ja. Så det angrer på at jeg ikke gjorde det, eller eventuelt harva meg i ogras harva lett lenge. For å få litt lausjord i toppen, men da blir det neste år. Ja. Det er lett å være etterpå klok, men ja. her har du kjørt på litt kunstgjørsel før du kjører bioresten. Ja, jeg har kjørt på 7,5 kilo vann med kunstgjørsel her også. Så det har nok å ta egentlig nå da. Men bioresten den blir bare borte i bakken? Ja, den går rett ned, tørt med en gang. Men bio-kjø går jo ikke i dreneringen med en gang oppe. Får vi brukt den næringen? Nei, men som vi så på Burtbær, der det er kjørt biorest, det er definitivt grønnere. Det er jo ikke lure på, du så ikke det selv. Så det har en virkning. Man ser på potensialet. Se på dette. Du vet da, da er det ikke problemet i hele tatt. Da kan du trenger bare 5 planter på mål, vet du. Nede på kvadraten, sier jeg. 1, 2, 3, det er 4 ordentlige skott nå, og så kommer det buskingsskott på det. Jeg kjører med slangespreder. Ja, det er det som er greia. Da kjører oss alt som er tilliggt rundt kommen da, og utenfor mye veier imellom. Så vi drar det lengste nesten 3 kilometer. Og det er veldig rasjonelt når den første kom i gang med det, og så hadde vi 300-400 mål som vi ikke kom til med slangespreder. Og så ved et hendelig OL så kjøpte jeg denne der tankene der på. En auksjon den fredagskveld i februar for en par år siden, med en ølboks i handa. Så da ble det så gærent at jeg måtte ta den til Norge da, og prøve den. Ja, det er jo på en måte begge ender av skala da, å kjøre med slanger kontra vogn, hvordan vurderer du? Nei, nå har jeg kjørt 5 last med denne vogna. E da. Men jeg får ut noe biorest med denne også. Men det er klart at en ser hvor den har kjørt i forhold til jordsporet. Og jeg er ikke noe komfortabel med å begynne å deise rundt med noe der alle stedet, altså. Men vi får prøve. Vi får prøve. Det som er dumt nå er at jeg har 24 meter bom på vogna og 27 meter på sprøyta. Så der må jeg gjøre slik at jeg kjører 24 meter med åkersprøyta og får stengt de ytre seksjonene. Så jeg ikke får spor på Oldestad. Men da skal dette gå bra. Hva er kapasiteten du oppnår med denne vognen da? Nei, nå kjører vi i dag et jorde på 80 mål. Jeg kjørte en 12 lass på 4 timer. 3 lass i timen, 75, over 75 kubikk i timen med en godt og vel en kilometer kjøring i hver retning. Det må jo være bra kapasitet der. På første dagen og litt sånn knoting, så det er helt greit. Og rundt tanken og sånn som her er jo, så rekner jeg med at jeg skal kjøre 100 kubikk i timen, og det er bra nok i massevis. Men vi hadde fint klart oss med 20 kubikksvogn, eller 15 for den saks skyld, men så skal vi jo prøve noe nytt da. Hvorfor falt valget på en Samsung-vogn da? For det var ikke noe annet til salgs akkurat den kvelden. Nei, det er ærlig svart. Ja, men det er litt knapper å sette seg inn i og betjene dette. Ja. Det er jo en joystick der da, som er med alle funksjoner, som er veldig fin når den sitter i fingeren, men det er ikke et artsanser på enda, så da blir det brytere. Men det går greit, det. Lære oss dette der. Og så er det dette der med å holde avstand på gamle forrige sporet da, når du kjører langs jordekanten, men det må basere seg på å kjøre i sårretningen.
eller ha sprøytespor etter et eller annet å kjøre etter. Nå må man finne på å kjøre etter. Det går greit, da. Skal få til det. Hva er det for noe gårdsdrift du har? Det er køyn på 1400 mål, omtrent med køyn. 150 mål med solbær. Og 250 mål med jordbær. Jordbær til industri, lite konsum, mest til industri. Og matvei til produksjon, så langt til lasera. Og solbær til, til industri. Pressing. Ja. Og hva er det for noe åker vi står ute i her da? Her står vi til en Ozon-Østveitåker. Som jeg så den 20. september eller noe sånt nå. Og det er det vi har mest da. Nå så det 140 mål bygg i dag, og så så vi resten av vårveiten og slik i dag. Så vi hadde hver 1000 mål med Østveit i år. Du har jo, du så jo sår uten gjørsel. Sår uten gjørsel. Hvilken gjørslingsstrategi har du da i løpet av sesongen? Nei, jeg er tidlig på meg, jeg er ikke spesielt tidlig på første gangen med nitrogen, men jeg har på mye nitrogen første gangen. For rundt på et område på Ringerike her i siste, så er det jo ikke, er det jo ikke avrenning av næringen som har vært problemet. Det er jo vært forsommertørk her nå i siste året. Og da må man få benytte av det som eventuelt kommer av regn. Da noen drøp er jo nok til å få ned av gjørselen. Så gjørselen ganske hardt første gangen, og følger opp utover her, og drekkene man har på. Jeg vil vel være særlig å si 20 kilo oppover. Ja. Men da blir det avling? Ja, det er begge deler det. Men det bør bli det da. Du skal ikke stå på nitrogen i hvert fall. Men det er ikke noe. Hvis det skal anslå noe her, så må jeg jo være godt fornøyd hvis vi klarer 700 kilo i snitt på høstveiten i år. Men det er mange måneder til. Det er mye som kan skje i begge retninger. Så vi får se. Men du har jo, du nevnte jo at det er ikke, eller det er noen forsommertørk i ny og ned, men du kan jo hjelpe til litt med noe vann. Ja, ja, vi vanner da. Men du kan si, hvis den har ser at denne til 2018, som vi vannet hele sommeren, så ga ikke det resultater i nærheten til det det kostet og det jobben det var med det. Så det er greit med vanning, men du, vi har fem maskiner å kjøre med, men det er, alt blir snøtt hvis det bare er vind og sol. Altså. Vi må få hjelp over til. Men du mener det lønner seg å vanne kønn? Nei, det er ikke reknet på for vanningsanlegget i bakken, så vi vanner kønn. Det har vært der i 40 år, og da må vi bruke det. Du vet det, Espen, at har du muligheten, så gjør vi det. Så latent ligger dette bondeyrket i blodet. Da må man bare passe på den kan, og så finne rekne på det er den som vil. Vi vanner. Her er en som er døde. Hadde denne fått, og her. Her ser du, altså, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9 planter på en meter her nå, som har tørket ut og daua fordi den ikke har fått jordkontakt på røten tidlig på våren. Tørket ut. Så er det noen som klarer seg, se på dette. Det er så litt det den har vært. Og så er det noen som henger med for halv maskin, da, som så vidt har fått litt jordkontakt, sånn som dette her. Som henger en 2-3 hårrøtter. Men de vil nok klare seg, særlig når de får litt terrengpett, så vil de klare seg. Men dårlig oppspiring i høst er en årsak til at det er tynt. Men vel så mye det at plantene har tørka ut på våren. Altså. Det er det verste. Det er det verste. Og så får vi bare se hvordan dette her blir utover. Men
kaldt vær, mye nitrogen. Her har ikke vann på dette jordet her, men det er fær vann og fær nitrogen nå, og så det er kjølig vær, så vil det buske seg, og så går det ihop, så det skal gå godt. Det skal gå. Det skal gå. Hvordan ligger han med vårånda? Det er liksom ikke vært noe vårånd i år da. Å kjøre biorest er fort gjort, og gjørsel er fort gjort, og så noen hundre mål, det er jo greit. Så det er bare en meget lettvint vårånd, og det er ikke 1. mai enda. Så nå driver vi og steller med jordbær da. Skal vi plante jordbær snart. Så skal vi håpe på å få tak i en jordbærpeller utover sommeren. Det er vel heller tvilsomt. Prøve det da. Nei, altså vårånda har vært veldig elegant i år. Og kjører hver dag. Og nå får vi regn. Så en pen start på året. Bare muligheter? Bare muligheter. Ja, hvert år det da. Det er jo så rart med det. Når du lever til det jorddiske, så kommer en plass som dette her er oppbukset i lomma, så det er ikke det til å forklarenes for lomma, men det er alt for mye stein der til å drive med kornproduksjonen i hvert fall. Så det er fint å være på så flate jord, det er ofte stein og muligheter i alle retninger med den vil med jorda, det er jo akkurat den vil der. Det er fint. Så må man se lyst på livet, vet du. Hvis det ikke, så blir det ikke noe av noe. Nei. Da får vi svi da, hoppe på gode avlinger i år. Ja, det hører vi. Vi satser på gode avlinger. Det blir jo det, skjønner du. Det blir bra.